150! Yay! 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 Men det er ikke alt det som nydelig på sjøen, for det historien sier om Titanic, den kjenner de fleste. Og i Titanic så var det et stort problem med passasjerer og båter fra de båter. Så nå har jeg et spill da, Titanic, det var jo ganske god båter, det var en eller annen gang. Men det gjorde det med kappbanen. Så kappbanen på Titanic, hvis jeg begynte det. Ja, det funker egentlig ganske snedig, så vi sjekker ut SOS Titanic. Det her, det kjenner du til, det er kappbanen. Det fungerer sånn. Du tar en svart kløver, og så legger du på en rød 10'er. Og så prøver du å få en rød 8, en svart 7, og så videre og så videre. Og hensikten da, det er å få vekk alle de kortene her, og så legger de på en måte ovenfor her. Men for å komme opp hit, så må du S. Så nå kan jeg ikke gjøre noen ting, så trekker vi tre kort ifra en trekkbunke her. Sånn. Svart 3. Ingen sted skal jeg legge. Da kommer tre nye. 2 og 3. Og så videre. Sånn, da kommer en S. Den kan vi legge opp her. Og vi kan også gjøre neste S, sånn. Så nå prøver vi å bygge S-ene opp her i riktig i sort da. Så kløver S, kløver 2, kløver 3 og så videre og så videre. For å få den der opp dit, så må vi bare ha en rute 2. Vi må finne det da. Det går ikke mye automatikk etter her. Fikk en rød 8, legger den på den, og så sjekker vi den neste sånn. En kløver dame, og så ser vi hvordan det går. Nei, det går ikke noe sted, og så videre og så videre. Her har vi for eksempel en gul 10-er som må gå på den knekten der, og da kan vi ta kongen ned på det ledige feltet der, sånn, og så snur vi den. Og så videre. Veldig mye automatikk, og du har egentlig lite kontroll. Jeg bare håper på det beste og ser om det går. Det er likt ut. Ja, det er nok det, for det er ganske likt. SOS Titanic heter spillet. Det her er egentlig kabal, men de har lagt til et helt nytt tema og en helt ny mekanisme som gjør spillet noe annerledes. Du ser det, følg med en bok her. Boka viser Titanic, og her har du på en måte flere sånn, plasser du kan leste passasjerene på. I tillegg så ser du det sånn her ballasttanker her, eller hva det heter for noe. Vannet kommer inn. Og jo mer vann som kommer inn, jo mer vil det her synke da. Så, når... Det er klokkesettet, 23:40. Og vi blar om. Og vi ser, nå begynner den her å gå tom. Klokka er nå 5:12. Går videre, nå er den tom. Klokka er 12:30. Og så kommer det store problemet der. Nå er den vekke. Så nå er den raden her, den er helt ulovlig, så den må stokkes inn med den raden her, uavhengig av hvor godt de har kommet frem her. De skal stokkes sammen, og så lager de en ny rad her. Så det her skaper da problemer med at alle passasjerene blir dyttet mot høyre, og det blir vanskeligere å få til. I tillegg så har hver spiller en kaptein, eller en mannskap da. Mannskapet kan da hjelpe til på forskjellige måter. De har sånn spesial action her som de kan gjøre. I tillegg så har de kort som gjør actions, eller handlinger, som er utenfor de vanlige reglene. Og han spiller den her, han begynner med 4 sånne kort, men han får ingen nye i løpet av spillet. Mens han her, han begynner med 2, og kan få nye i løpet av spillet. I tillegg så har han en spesial handling. Jeg håper det går fint på en turen her, altså. Det er jo ikke en lang tur, men det er en ferie tross alt, så det vet vi aldri hva som skjer. Og jeg ser ingen livbåter. Men ok, SOS Titanic, du har 4 livbåter, maks. Akkurat som 4S i Kabal. Så spiller jeg jo helt identisk sånn sett. Men hva er det som gjør at det er så unikt da? Og hvordan kan du spille med flere spillere egentlig? Det må vi nesten finne ut av, må vi ikke det? For Kabal og SOS Titanic har jo akkurat det samme oppbyggingsmekanismen med å legge høye kort på lavere kort. Så det må jo være noe spesielt her. Det er nesten likt. Problemet her er at du har ut klasser. Du har på en måte de fattige, og så har du de rike. De kan aldri ligge i samme kø. De som er bak her, det er på en måte uvisst, så det trenger du ikke å tenke på. Men du kan ikke mingle passasjerene med de fattige og de rike. Sånt går det jo ikke. Det er ikke tematisk riktig. Men du kan ha en 8 her, og så en 7, og så en 6, og så videre, og så videre. Så her kan du ha en 3, og så kan vi legge ned den 2 på den 3, og så kan vi snu det neste kortet. Så det er akkurat som i Kabal. Men det er en liten utfordring selvfølgelig.
De her siderne vil bla om etter hvert, og de blas om når de ikke klarer å gjøre noe. Så, for eksempel han her, Harold Love, han kan trekke 1-5 kort av passasjerkortene. Det er altså de nye kortene som kommer, som er sånne. Og vi velger det på forhånd. Hvis jeg trekker 1, og den ikke passer med noe dette her, så blar vi om arket. Så, vær varsom. Eller, jeg kan gjøre en av disse handlingene her. Jeg kan da, den her, det tillater meg å bla gjennom hele den passasjerbunka og velge et kort. Mens denne, den lar meg bla gjennom hele action-bunka og trekke en helt valgfri action. Dette er et action-kort. Så det er veldig kraftig begge to. Men hvis jeg bruker de, så er turen min ferdig, og så går turen over til neste mann. Så kan jeg gjøre akkurat samme. Han kan trekke kort, 1-6. Eller den actionen der, som ikke har noe hensikt nå. Eller en av de fire her. Ok, vi kan begynne med å trekke kort. Vi må jo få orden på dette her nå. Så vi trekker da, vi sier han kan trekke 6. Vi trekker 3. Sånn. 11, 11 og 16. Vi har allerede en 16, og det er bare gule. Så det er ingenting som går her. Disse må da legges i discard-bunken der, og det feiler. Så da blar vi om. Ikke bra. Neste mann, den her, han bruker en action på å få tak i den treeren her, og håper at den er her inne, og ikke blant disse. Blant begge treeren som er her. Den ene har anker på, som du ser, opp med tretallet, og den andre har ikke. Den ene er en liten jente, og den er en liten gutt. Hvem vil du redde først? Ja, det kan du tenke på, eller så kan du bare tenke rent praktisk. De med anker, hvis du klarer å kombinere flere anker samtidig i livbåtene, så får du mer poeng i slutten av spillet hvis du klarer det. Ellers har det ingen hensikt eller betydning. De kan ha redde lille jenter da. Legge den ned der. Og da kan vi begynne å legge ned kontoren der, og så kan vi snu neste kort og se hva det blir. 14, ja. Da er det Reginald Lee. Han ønsker å sjekke ut hva som vil finnes bak her. Det er ikke lov til å snikskikke eller noen ting. Og du har heller ikke lov til å gå gjennom den bunka her, og se hva som er kastet, og ellers se hva som ligger igjen. Det er forbudt. Du må huske det. Så jo flere spiller det, jo lettere det husker dette. Alternativt så må du bruke disse handlingene her, sånn som den. Lete gjennom hele passasjerbunka, og huske hva som ligger der. Da har du på en måte et innsyn. Men akkurat nå så har jeg lyst til å sjekke hva som ligger her. Og det var disse kortene. Akkurat nå så ser jeg ikke så mye bruk for noen av disse kortene. Det var litt dumt. Men vi kan jo legge frem et lavt tall, kanskje. Ok, Harold, du trekker nå 5 kort, vi må være sikre på at vi får noe bra nå. Av alle de 5, så fant jeg ingenting nyttig her. Det var trist. Ok, sånn trøst da. Så får vanligvis, når vi blar om et ark, så får vi da et action-kort, som hjelper oss senere. Den her er veldig bra, den tillater oss å legge en ekstra sånn redningsplassering her på jakten på skipet. Veldig fint, men det er ikke hans tur lenger. Nå er det hans tur. Vi brukte Reginald det andre kortet han har lest nå, til å finne en livbåt. Livbåten kan vi legge på siden her, for eksempel. Vi legger den vekk. Og da kan vi legge på den toren oppå der. Sånn. Og da har vi begynt å løse opp litt igjen. En sekser. Harold, han leter i actionbunket etter det kortet her. Dette er veldig kraftig, for det tillater meg å ta en bunke og stokke sammen med en annen bunke. Så jeg kan gå til denne store her. Nei, der var det 2 kort allerede. Kanskje den da. Og blande sammen med den blanke her. Det kan jeg gjøre. Jeg har ikke lyst til å ta denne, for da mister jeg hele fremskrittet jeg har gjort her nede. Så jeg kan ta... Frister litt da, det er bare 2 kort. Og det er mange her, men vi begynner med den. Sånn, da er det en bunke der, og en bunke der. Det lønte seg, for nå fant jeg en lilla livbåt, og med anker til og med. Så den kan vi legge der, og se her. Da har vi en 2-er. Og en 3-er. Og en 4-er. Og så snur vi den, og ser hva vi får for noe. En 10-er, ja. Ok. Og der er det også en å snu. 14. Og nå skjer det som jeg ikke vet skal skje. Det siste kortet her på trukket, det var 1 igjen. Det passer ikke noe sted. Så, da blar vi om. Han får ingen action-kort, siden han hadde den egenskapen der. Og vi blar det om, og... der var sant den. Så nå må vi ta alle disse her. Legge tilbake, stokke, og bare vise 1. Og da er vi på den. Og i tillegg, det er ingen flere kort igjen, så vi må stokke disse igjen. Og som straff, så må vi bla om nok en gang. Og da får vi ingen kompensasjon med tanke på actionkort eller noen ting. SOS Atenic, det er jo et spill som er veldig, veldig inspirert av Kabal. Det er ikke noe å skyve under stolen eller noe sånt nå. Men...
Det spilles da fra 1 til 5 spillere, står det på SK. 1 til 5 spillere, ja. I teorien så kan du spille samarbeidsspill her. Du har jo da flere av disse her vannskapskortene med masse forskjellige egenskaper, som du kan spille sammen. Men det er litt som å spille kabal med flere spillere. Du har noen som ser over skuldre, de kommer med forslag. Og så, ja, det, jeg synes ikke det funker med flere spillere dette her. Det blir litt, litt som å se på kabal, som jeg sa. I tillegg så er spillet veldig, veldig sårbar for den her alfa-gameren i samarbeidsspill. Det vil si den ene spilleren som har en sterk mening og som på en måte styrer alt samarbeid som skjer. Altså, ja, nå skal du gjøre det, og det er det, og så gjør vi sånn og sånn og sånn, og så er vi ferdig. Nei, nei, du må ikke gjøre det, du må gjøre det. Den type spilleren, den funker veldig sterkt her, og det er ikke en positiv ting, synes jeg. Samarbeidsspill bør være noe alle kan delta, og alle kan komme med i minnspill. Det som er positivt med å ha flere spillere her da, det er jo det å huske kortene. Du har ikke lov til å se gjennom den bunken her, med mindre du bruker actionkort. Du har ikke lov til å se gjennom den kaste bunken, med mindre du har actionkort som tillater det. Så når du gjør det, så er det greit å på en måte vise frem til de andre spillerne. Ja, da har vi disse kortene her. Ok, vi bruker dette. Og så må vi bare huske hva som ligger igjen her. Jo flere spillere, jo lettere det. Og selvfølgelig, det er ikke alltid det er en optimal taktikk, men hvis du er flere spillere, så er det lettere også. På en måte komme frem til noe også, men selve spillet er ikke helt egnet for å vente på tur, synes noen. Ja, jeg starter min tur, så kan jeg sortere litt, og så gjør en action, og så må jeg vente. Og min tur igjen. Så. Det funker ikke bra, synes jeg. Men, hvis du har lyst til å spille alene, så er dette et veldig kult spill. Liker du kabal, så kommer du til å elske dette. Det er en liten catch, det er at alle disse her egenskaperne, det er jo litt å lese på. Vi står tross alt på skal vi se her. Det arket her, det viser alle kapteinerne, og så har du et eget ark som viser alle actionkortene. Her. Det er litt å sette seg inn i, første gang, men når du først blir vant til det, så er det, trenger du ikke vise arket heller. Det er så mye rom for planlegging her, og du har flere valg på din tur. Det er ikke bare å trekke kort og se hva du får. Nei, du må tenke litt. Hvilke kort skal du velge av de du kan trekke mellom? Skal du trekke kort nå, eller skal du vente litt og bare spille action, eller skal du prøve å feile for å få actionkort? Det er også mulighet å tenke sånn. Og så må du passe på at du ikke mister passasjeren, selvfølgelig. Hvis du klarer å få alle passasjerene i mål, så er det veldig fint om du har masse anker etter vann i tillegg, da får du bonuspoeng. Så det er poengene du er ute etter. Hvis du ikke klarer det, så får du kun poeng utifra det høyeste verdien du har reddet til nå. Men du har på en måte tapt spillet likevel. Men, solospill, så er Ace of Titanic et veldig kult spill. Det har løftet kabal på et mye bedre nivå. Du har flere valg, og du har et tema faktisk. Boka er egentlig ikke nødvendig, men den er stilig. Den viser jo faktisk at skipet synker. Synker og synker, så ser folk den spre seg lenger bak i skipet. Og til slutt så ser du bare halen igjen, og så er det game over. Så. Det er en stilig ting. Og hvis du i tillegg klarer å leve deg inn i det her, altså, skal du redde den rike dame eller den fattige lille jenta? Det er sånne valg som kan gjøre. Hvis, ja, hvis du føler at du blir påvirket av det, så er det kanskje ekstra bra eller ekstra dårlig. Litt avhengig av hvordan du ser det. Men uansett, så er Titanic et veldig fint spill å ha hvis du er alene. Det er ingen tvil om. Jeg spiller ikke kabal lenger, men akkurat nå så fikk jeg litt interesse for kabal igjen da, siden det har visse valgmuligheter. Yes, det var det for denne gang i Brettspill med Takers, episode 150. Oi, oi, nå kom det ganske langt. Men jeg håper jeg ser igjen i neste episode, og da har jeg sikkert et veldig gøy spill da også. Så vi snakkes.